Ok, nytt program, ny oppgave. Vi har en turgåer som trasker over opp og ned på fjell. Og hvert 50 minutter når det, så registrerer vi høyden over havet. Lag sin tekstfil. Vi har et nummer som sier kanskje bare 1, 2, 3, 4, 5. Høyde over havet til nærmeste 10 meter. Så vi går ut fra at dette er korrekt. Innenfor 10 meter til aldri støy. Støy kan være på en høydemål at hvis du står i ro her, så du tar en matpause her en halvtime, så kan du vise veldig mange forskjellige høyder den halvtime du er her. Det skal vi ikke ta hensyn til nå. Vi regner med at den er nøyaktig innenfor 10 meter. De fleste høydemåler vil være det da. Programmet skal lese tekstfil og returnere i en tabell eller grensesnittet. Ja, vi kan godt legge det inn i grensesnittet. Høyeste punkt, det vil i så fall være kanskje det punktet her. Det laveste punkt, total positiv stigning, ja, det må være S1 pluss S2 pluss S3 pluss S4. Total negativ stigning, det må være N1, derfra til dit. Vi har N2, vi har N3. Størst oppoverbakke, det er den største av disse S-ene. Ja, det er kanskje S-en her. Og største negativ, det er klart den. N3, største nedoverbakke. Ja. Egentlig har jeg løst oppgaven nå når jeg har tegnet den tegningen der. For resten er ganske greit. Men det er veldig lurt å tegne en tegning i det tilfellet her da. Altså klargjøre problemet i hodet før man setter i gang med å programmere. Det er klart at nå er en ganske enkel oppgave, så nå har vi klargjort det hele på 5 minutter. Når jeg jobber med industrien, så kan det hende med å klargjøre over et halvt år, før vi begynner å programmere. Av og til så er oppgaven så kompleks, at det hjelper ikke å bruke et halvt år. Da får man klargjøre litt, og så får man programmere. Og så får man litt mer innsikt, og så klargjør man litt til når man ser hva slags problem man får, og så kjører man en del eksempler og sier, oi, det virker ikke på det eksempelet, hvorfor det? Så man fikser og trikser, og da må det ende opp med å endre en del på koden. Så ulempen med å begynne å kode litt for tidlig, er at du kan risikere at du koder noe som du kjører bruk for. Jeg holder på med noe program for at jeg slipper nå, og legger ut komponenter på plater, kan du så kappe opp platene, og da hadde jeg ingen idé om vi kunne optimalisere det her, legge det ut på nytt på flere måter og sånne ting. Og så lager jeg den optimaliseringsrutinen. Ikke så veldig mye arbeid, men det tar noe, kanskje en halv dag. Og så når jeg kjører programmet, så oppdager jeg at han aldri klarer å gjøre noe fornuftig. Og derfor har jeg kastet den ut. Det var ingen vits å legge ut komponentene på nytt igjen. Det er andre måter du kan optimalisere på, men den måten der, det gjorde var at jeg, hvis jeg hadde mange komponenter på en plate, så tok jeg og sorterte de. Så da ut de med størst antall først, for å få en litt ryddigere plate, men det gir meg ikke noen gevinst. Så av og til, så, for det problemet blir så komplekst at du klarer ikke å tenke over det på forhånd, så har du en tidlig løsning, så løser du den i programmessig, så kjører du programmet ditt, og så ser du, oi, det her må tilpasses, eller endres, eller fjernes. Men nå har vi det her, vi har et siste punkt som vi skal diskutere helt til slutt.
hva om vi har støy. Men nei, vi glemmer det nå. Da starter vi denne aksessen. Nå tar jeg bare og stjeler det programmet der. Legger det inn der. Nesten like fort det her som å begynne. Treg. Det går fortere enn å begynne med aksess og fortelle hele denne pathen på nytt igjen. Ok, vi kan jo fortelle hva programmet heter, det gjør vi borti her. Yes. Da skal vi lage tabell først. Create, table design. Nå skal vi ha et rekkefølgenummer, og da ID, eller ja, rekkefølge. Da kan vi bruke den som heter autonummer. Den nummererer. Problemet er at hvis vi legger veldig mye inn i data, og sletter dataen og sånne ting, så ikke nummer 1, 2, 3, da kan det være 101, 102, 103. Men det bryr oss ikke om her. Vi skal bare vite rekkefølgen. Det er litt viktig, for vi ser jo at disse høydemeterne er helt avhengige av at de kommer i riktig rekkefølge. Men nå skulle jeg selvfølgelig ha de i en tekstfil først, for vi må lese den etterpå. Vi skal legge de inn her etter vi har funnet de i tekstfil. Men da trenger vi de. Ja. Kan jeg lese? Nei. Ofte så kan vi lese fra tekstfil og lage en tabell, og når jeg begynte å lage tabell, nå er det fordi jeg tenker det er like etter å få det inn i tabell, for da kan jeg gjøre noe med det. Men så kommer jeg på at jeg trenger ikke det. Så da går vi rett på form. Og da lager vi en knapp som sier beregn. Og så stod det i oppgaven at vi kunne gjøre hva vi ville med resultatene. Så jeg tror jeg legger det rett inn i grensesnittet her. Og da skal vi ha en tekstboks som heter... Ja, nå kunne vi hatt denne PowerPointen, men siden jeg bruker samme program. Hva skulle vi ha? Vi skulle ha høyeste punkt. Og den kaller vi for teksthøyeste. Så dere kan se hva jeg gjør. Etter vi har trykket på regn, så skal verdiene rett inn etter grensesnittet. Det er en billig måte å gjøre på. Laveste. Jeg fikk det i hvert fall under hverandre. Jeg må lage nye navn. Tekst laveste. Stigning. Tot stigning. Det er ikke en godt grensesnitt, men det er ikke det vi diskuterte i kurset. Det kunne hette total stigning, men da må jeg flytte litt på de her. Tekst stigning. Ja. Egentlig så skal det hete total pluss. Pluss stigning, minus stigning skulle vi ha nedover og oppover. Kanskje jeg får plass til stigning der. Og den heter altså tekst pluss stigning. Tekst negativ. Ja. Siden jeg kalte det pluss, bør jeg kalle det minus stigning her da. Pluss og minus og negativ og positiv. Største bakke.
største nedover. Altså største opp her da. Yes, og den skal hete så langt har jeg egentlig bare gjort det som stod i oppgaveteksten. Beregn disse verdiene. Jeg kunne skrive resultatet ut i en tabell, men jeg velger da å putte det rett i grensesnittet. Og da har jeg deklarert alle de variablene. Så langt kan vi egentlig sette opp uten å tenke noe særlig. Men nå skal vi se på den beregn. Ok. Det vi må gjøre først av alt, vi må lese inn data. Og sannsynligvis kan vi beregne alle de verdiene mens vi leser inn data. Ok, vi leser fra en, ja, det var ikke så veldig godt stavet, men vi må ha en, lese fra en tekstfil. Og da må vi ha en filnummer som er integer. Og så er det noen som husker syntaksen. Jo, det var noe sånn f-nummer er lik free file. Der får vi et ledig nummer. Og så open current path. Nei, current project heter det. Da får jeg alle den der. Hva skal vi kalle det datafil? Data, ha, tekst, og så tror det skal være en sånn, der. Current project path, den så vi på sist, den gir oss filadressen frem til der vi kjører programmet. IBE151 oppgaver høydemeter. For input, ha, S, F-nummer, nå husket jeg det fordi det var nettopp gjort det. Og så har vi do while not end of file. Det er litt annen syntaks her på disse tekstfilene. Men ikke SQL. Den skal ikke være med. Yes. Tekstfil er ikke noe problem med rekkefølgen, for den er definert linje for linje. Så skal vi lese en høydemeter. Ja, hvis vi vet at det er integer. Jeg tror det går bra. Eller, i hvert fall F-nummer. Vi får se om det går bra. Det kan hende at vi må finne på noe annet der. Vi regner med at alt i meter her. Høyeste fjell i verden, 8000 meter, det går fint som integer. Så skjønner du trasket over mot Everest og ned i dalen opp på K2, så er det vi likevel klarer det fint. Det vil da være den første høyden her. Men vi er jo egentlig ikke interessert, ja, vi kan selvfølgelig sjekke om den høyden er større enn høyeste. Det kan vi gjøre først. If høyde større enn høyeste, den høyde er lik høyeste. Og det har vi gjort før. Og så sier vi hvis høyde er mindre enn laveste, i så fall skal laveste være lik høyde. Ja, nå kan vi slappe av, for nå har vi nesten ståkarakter på denne oppgaven her hvis det var eksamen. Det eneste vi bør gjøre, vi bør deklarere laveste, høyeste S-integer. Og hvis vi da sier at laveste
er lik 9999, og høyeste er lik 0000. Da har vi kanskje en C på oppgaven allerede. Vi er litt pessimistisk. Vi sier den laveste høyden vi kommer til å finne er 9999 meter. Og det første som skjer når vi leser en høyde er at vi korrigerer oss her. Og den høyden er mindre enn laveste, lavest lik høyde. Ok, hva mer var det vi skulle gjøre? Høyest, laveste, samlet oppoverstigning og samlet nedoverstigning. Da må vi se på forskjellen mellom to. Det var nå høyde. Og hvis vi leser høyde en gang til, så vi må nok huske den. Hva skal vi huske den? Vi lager noe som heter siste høyde vi. Lik høyde. Deklareres. Og hvis vi leser en ny høyde, men vi skal jo beregne avstand. Og da har vi ditt problem. Hvis jeg beregner nå stigningen som høyde minus siste høyde, så får jeg selvfølgelig 0, for de to er like. Og hvis jeg beregner avstanden her, stigning, så første gang er siste høyde lik 0. Så ser dere at vi får et problem. Vi regner stigningen fra 0 her nede, men det er jo ikke riktig. Vi skal regne stigningen derfra. Så vi må gjøre det vi gjort før. Vi må si her siste høyde er lik, ja, jeg setter den til minus 1, og jeg setter noen stygge verdier her, for det kan jo hende at du starter på med havoverflaten, og at høyden er 0 når du starter. Så vi gjør det, setter de verdiene. Ok, det vi kan gjøre nå, vi må yes. Da har vi regnet ut en stigning. Og så må vi sette stigning til 0 her oppe. Og så kommer vi på at vi trenger en plussstigning. Og vi trenger en minus stigning. Begge de er 0, og de må deklareres. Ja. Jeg tar lang her. Hvis du trasker veldig, veldig lenge opp og ned mot Everest, så kan du fort passere 16000, så du går utover integer. Så vi definerer det så lå. Yes. If stigning større enn 0,
I så fall skal vi legge denne til plussstigningen. For vi tar den høyden vi leste inn siste gang, minus den vi leste inn forrige gang. Jeg tror det skal gå bra, jeg. Da er stigning, plussstigning. Kopierer den, jeg. Ja. Ja. Går ikke det her bra, da? Hvis det første gang så regner ikke jeg stigningen. For jeg vet ingenting om den. Vi starter her med høyde lik en annen høyde. Men hvis jeg kommer og setter stigningen lik høyde her, siste høyde, kommer opp nå og leser en ny høyde, og da har jeg fått to verdier sammenlignet. Og hvis den minus den, den nye minus den gamle, er positiv, så legger jeg til oppoverbakken, eller så legger jeg til nedoverbakken. Vi kan kjøre det her først, og så kan vi ta dette med største oppoverbakke og siste nedoverbakke etterpå. Ja, og det er jeg bare litt redd for. Jeg tror det heter input når det er, bare, når det er vanlige verdier. Skal vi søke den? Det gikk bra. Stigning integer. Ja. Da må vi lage en data.txt. Save det her. Ut av Access. Vi skal lage en tekstfil, og det gjør vi best i... Der, ja. Det er enklere, skjønner jeg. Det er litt rart å gjøre det på denne måten her, men det er litt lettere å hente en fil. Og vi kalte den ikke tempdata, vi kalte den data.txt, delete. Og hva skal vi ha? Høydemeter. Ok. La oss si at vi starter på den der 100 meter. Den er 110, 120, 130, 100 og... Ja. Den 130 cirka. 100 og... Ja. Ikke sikkert det er 10 meter, men det er hver gang. Det er 5 minutter, så den kan være 110. Og den her er 100 meter, cirka. Og der er vi på 90. Og den er på 100 der, og den er 120. Og den der er 110. Og den er 100 der. Og den der er 120, og her er vi oppe på en høy topp på 140. Og den er på 130, og den der går vi fort ned bak her med oss, så vi er på 100. Og den der er på 50, og den er på 40, og den er på 60. Yes, da har vi noen tall å arbeide med. Vi legger inn de tallene der vi. Først det skal være 100. Neste 110. 120, 130, 130 er en viss, med 10 meter så får vi like poster, 120, 100, 90,
100, 120, 110, 100, 120, 140, 130, 150, 40, 60, 150, 40, 60. Yes, da har vi lagt en tekstfil. Da går vi tilbake til aksessen vår. Og så har vi savet den. Da kan vi kjøre den. Ingenting skjedde. Hvorfor ikke det? Jeg har ikke lagt ut resultatet. Det gjør jeg av og til, altså. Jeg lurer på hvorfor ikke får jeg svar. Tenker jeg går program i evig loop. Men så oppdager jeg at jeg tekst høyeste er lik høyeste. Her er det feil. Ja. Tekst laveste. Hva kalte vi denne stigningen? Jeg tror du kalte det plussstigning, hva? Tekst pluss stigning. Nei. Jeg skulle hatt en stor bokstav der, hvis alt var rett, må jeg se hva jeg kalte den. Åja, en S for mye da. Ups. Yes, da kan vi kjøre det her. Ok, høyeste er 140. Den er grei. Så sier han at laveste er 40 meter. Og den er grei. Og så sier han at stigning er 120 meter. Her har vi altså S1. Den er 30 meter. Hvis vi ser på pluss. Den der er 90-120, også 30. Og den er 100-140, den er 40 meter. Og den siste her er 20 meter. 30-30 og 100 er 120. Ja. Og hvor langt ned har vi gått? Vel, vi har gått like mye ned som før, pluss forskjellen mellom startpunktet og det laveste punktet. Så det er 20 meter. Så hvis den er et 40 meter, skal vi telle en gang til. Ja, det er litt annet kan vi telle. Skal vi se, her går vi ned. 30 til 90, det er 40 meter. Minus 40. Den var pluss, den var pluss. Plus. Minus 40 her. Her går vi ned fra 120 til 100, minus 20. Altså den lange bakken, nå blir minus 100. Ok, minus 100, minus 20, 120, minus 40, 160. Så den stemmer. Det vi ikke har gjort, det er den største bakken opp og den største bakken ned. Skal vi se på koden? Hva er det som er oppoverbakke her? Ikke det sammenhengende pluss?
Jeg har et forslag. Hva hvis jeg lager dim oppover Nei, det kan ikke være mer enn en integer det, men ja, shit. Størst oppover, kan vi kalle den. Så vi tenkes litt, altså. Det er jo en sånn størst og minst der også, sånn. Størst oppoverbake, størst nedoverbake. Så åpenbart må vi gjøre det på litt samme måten som vi gjorde det der. Så vi må deklarere de to. Og når jeg tenker da, så tenker jeg at vi må gjøre det litt sånn som vi gjorde det her i sted. Ja, nå gjør jeg noe som egentlig kan det være null, begge de to her. Så størst oppoverbakken skal fortelle meg hvor høy den største oppoverbakken er, og størst nedoverbakken hvor høy den største nedoverbakken er. Jeg trenger ikke ha pluss og minus. Nedoverbakken er også positivt, men det er nedoverbakken da. Men så må jeg finne ut. Så det blir akkurat sånn som er høyde, laveste og høyeste, bortsett fra at jeg vet ikke hva som er sammenhengende stigning. Så jeg må lage noe som heter og en nedoverbakke. Ok. Hvis stigning er større enn null, da er oppover lik oppover pluss stigning. Og siden jeg bruker oppover på første gang på høyresiden her, så bør jeg kanskje sette oppover til 0 i starten. Og siden skal gjøre det samme med nedover, setter jeg den til 0. Sånn. Når du henter verdi på første side, så må du passe på at den er null i utgangspunktet. Så hvis stigningen er større enn null, så legger jeg denne her til oppoverbakken. Og hvis stigningen er mindre enn null, så legger jeg den til nedoverbakken. Men, hvorfor virker ikke det her? Se her. Det høyeste og laveste, det har vi håndtert. Og det har vi håndtert før. Jeg brukte samme metode som før, sant? Jeg setter en pessimistisk verdi, og så hver gang jeg får en høyde, så spør jeg, er denne høyden større enn høyeste? Og ja, høyeste, det var 9 minus 999. Så jeg retter jeg opp sånn. Så når jeg kommer gjennom hele listen, så vet jeg at høyeste, høyeste. Eller at laveste, laveste. Det er fint, det har vi gjort før. Men her har vi dette problemet, den oppoverbakken. Og hva er problemet? Jo, vi må regne den ut underveis. Og det har jeg gjort nå. Hvis jeg får en stigning som er positiv, så legger jeg det til oppover. Og får en stigning som er negativ, så legger jeg det til nedover. Men hvorfor virker ikke det her? Da går vi tilbake til tegningen vår, så nå begynner vi ganske rotete. Men la oss si at vi hadde hatt fagkritt. Ok, hva skjer her? Oppover for verdi. Sånn. Først blir den 1,0 i starten.
Så kommer vi til 110, legger til 10 meter. Så kommer vi til 130, legger til 20 meter til. Flott. Vi har fått en 30 meter opp på bakken. Og det er riktig, den er 30 meter. Så kommer vi ned av bakken her. Og der starter vi på 130 og ender opp på 100. Ikke det står nedi her? Jo, noe sånn. Det er 90. Og der får vi ned bak på 40 meter. So well, so good. Men, så begynner jeg på en opp og bak igjen. Fortsetter å legge til. Nå, hva? Fortsetter kanskje å legge til. Han fortsetter å legge til, ja. Og vi vil ikke, det er en helt ny bakke. Vi må sette til 0, sant? Og nå skal vi sette til 0. Jo, med en gang vi oppdager, oi, her går det nedover. Da sier vi, sant? Først nå vet vi at vi har begynt på nedbakken. Nå har vi kommet over kanten og på vei ut fra stupet på andre siden. Og jeg sier, oi, nå er vi ferdig med oppoverbakken. Og da spør vi, if oppover er større enn størst oppover, og uansett så skal oppover være lik null. For ellers fortsetter vi å telle opp her. Så hva er det jeg gjør i programmet mitt? Jo, står denne kamera på forresten? Ja, det gjorde jeg. Her begynner jeg. Kom opp hit, få det opp og bak på 30 meter. Stigning større enn 0 hele tiden. Opp var nå de 30. Og så leser jeg en verdi til. Og det er samme høyde. Som jeg leste 130 to ganger. Er stigningen større enn 0? Nei, han er 0. Vi skal takle det etterpå. Sannsynligvis kan det være lurt å holde seg god, for vi har et lite problem. Hva hvis fjellet ser sånn ut? Er det her to oppoverbakke eller en oppoverbakke? Her må vi snakke med brukerne våre. Men sannsynligvis er det en oppoverbakke. Selv om man flater ut. Og da må vi passe på at vi ikke begynner å rote det til. Dersom stigningen er lik null. Så jeg tror vi setter en else if her. Altså, hvis stigningen er større enn null, så beregner jeg en oppoverbakke. Hvis stigningen er mindre enn null, så forstår jeg, oi, nå har jeg begynt å gå nedover igjen. Stigningen lik null, gjør ingenting. Så lenge vi går på flaten, så gjør vi ingenting. Det er litt viktig, ellers vil dette programmet ikke virke. Ok, jeg har nå gått opp denne bakken her. Eventuelt denne her, det går helt fint. Kom hit. Nes 130 en gang til. Hold meg i ro. Nes 110, jeg er på vei ned igjen. Da har jeg kommet hit. Jeg har fått en stigning som er mindre enn 0. Først da vet jeg at oppoverbakken min er ferdig. Og så sjekker jeg oppover større enn største til nå. I så fall setter jeg største til oppover. Oppover til 0, det er viktig, for nå er jeg ferdig med den bakken, så ikke vi summerer videre. Og så må jeg selvfølgelig gjøre det samme her. Da tar jeg kopi av den. Legger inn der. Og her er det selvfølgelig motsatt, så her er det nedover vi snakker om. Vi skal kjøre det her, så ser vi hva som skjer.
Men vi kan først se om det virker. Det er jo litt greit før vi skal bevise at det virker. Du kan jo få en meter eller to nedoverbakke før du når toppen her. Ja, det gjør jeg her. Jeg er først stykken. Det er først på det punktet her at jeg forstår at jeg her leser jeg 100, 110, 120, 130. 130 er her forholdene i ro. 110, her oppdager jeg at jeg er på vei nedover. Men jeg har ikke registrert den verdien der, jeg har bare registrert den som oppover verdi. Så her forstår jeg at jeg kommer inn nedoverbakke. Jeg er litt dummere, så jeg har gått nedover 10 meter før jeg forstår det, men der plutselig forstår GPS-en min eller høydemålet min at vi har gått nedover igjen. Da tar jeg alle data om den og spør om den er større enn den største oppoverbakken til nå. Vi må bare legge inn verdien. Nå har jeg selvfølgelig allerede nå glemt hva jeg kalte disse her. Trekk største opp. Og den andre heter trekk største ned. Ikke dumt. Jeg gjør alt jeg kan på å slippe å taste, som dere ser. Det var grei, vi saver. Da går vi tilbake og trykker på knappen på nytt igjen. Kanskje vi skal gå inn i view. Ha, virker det ikke. Størst opp i 40 meter. Ja, det er rett. Hvorfor gikk ikke største ned? Nei, vi må kjøre det her for å få programmet for å forstå hva som skjer. Ja, det er også en svakhet i programmet som vi skal se på etterpå da. Vi trykker om knappen om igjen. Først den høyden vi leser er 100 meter. Der borte. Greit. Nå er høyeste blitt 100 meter. Det er det høyeste punktet vi har vært på til nå. Det stemmer. Høyde er 100 meter, den minne laveste, som er 9999. Yes. Så etter å lest ett punkt, så det punktet blir både høyeste og laveste. Det stemmer. I siste høyde større enn 0. Ja, vi kan jo... Dette skal stå inn i loopen. Inn i if-setningen. Altså, hvis det er første gang, så kan jeg ikke beregne noen stigninger eller noe som helst, sant? Så det var i hvert fall en feil. Siste høyde større enn 0, det betyr altså at vi har vært der før, men det er vi ikke. Og nå siste høyde lik 100 meter. Opp på nytt igjen, og nå leser vi neste var 110. Høyde 110 er det større enn høyeste som er 100 meter, yes, vi korrigerer. Er høyde mindre enn laveste? 110 er det mindre enn 100? Nei. Er siste høyde større enn 0? Hva er siste høyde? 100 meter. Stigningen er nå 10 meter. Hvis den er større enn 0,
I nedover, nei, vi har ikke noe nedoverbakke, så vi bare glemmer den. Unødvendig, men vi setter den til null likevel. Nå er det oppover, stigningen var 10 meter, derfra til dit. Vi legger det på stigning oppover, så nå har vi en oppoverbakke på 10 meter. Vi legger det også til plussstigning, for vi skal ha total stigning oppover. Den blir 10 meter til, så her summerer vi hele tiden alle bakkene bortover. Greit, vi går opp igjen hit. Siste høyde er nå lik 110. Vi leser en ny høyde. Den er 120, var ikke det? Jo. Større enn høyeste? Ja, vi retter den. Mindre enn laveste? Nei. Og nå, denne der, ifen var kun for å håndtere aller første gang. Nå er det greit, vi går inn hit. Stigningen er 120 minus 110, det er 10 meter stigning nå. Den er positiv. Oppoverbakken vår nå er blitt på 20 meter. Så langt. Legger den 120 meteren inn dit, går opp dit og leser nå 130 meter. Større enn høyeste? Yes. Så nå er høyeste 130 meter. Så foreløpig stemmer programmet vårt. Mindre laveste? Nei. Større enn 0 er alltid nå. Fra nå av resten av programmet med siste høyde alltid være større enn 0. Stigningen? 130 minus 120 meter. Summerer oppover stigningen. Oppoverbakken er nå blitt på 30 meter. Og plussstigningen er blitt på 30 meter. Nå leser vi 130 meter en gang til. Er 130 større enn 130? Nei. Mindre enn laveste? Nei. Stigningen er 130 minus 130 er 0. Er den større enn 0? Nei. Er den mindre enn 0? Nei. Ok, nå begynner det interessant. Nå setter vi den 130 meteren inn der, går opp hit og leser en ny høyde, og den er fortsatt 130. Hadde vi 3 på 130? Ja, hadde det. 1, 2, 3. Ha. Hadde vi 3? Nei, nå er det 120 meter, ja. Det var bare en. Av og til så må du trykke, du må passe på at du kommer på neste setning. Nå leser jeg 120 meter, så det stemmer det her. Er 120 meter større enn 130? Nei. Mindre enn laveste som er 100? Nei. Stigningen er nå negativ. Mindre enn 0 går inn hit. Oppover er 30 meter. Er det større enn største oppoverbakke vi har funnet til nå? Ja. Største oppoverbakke er oppover. 30 meter. Vi setter oppover til 0. Det er for da er vi klar for neste oppoverbakke. Men nedover, om vi legger til, ja, her er dette problem. Stigningen er minus 10 meter. Ja, så vi regner egentlig nedoverstigning som negativ da. Minus da. Hva? Minus, stemmer pluss. Ja, altså stigningen er egentlig, vi må bare passe på, hvis vi vil ha den, vi har den som negativ, den minusstigning her. Så da vil jeg, skal vi se, hvor har vi, altså vi kan skrive mindre der, og da kommer alt til å virke. Eller vi kan gjøre den om til en absolutt verdi. Nå har vi både minus, så vet du hva jeg gjør? Jeg foretrekker større der, og så skriver jeg, opps. Ellers blir det litt mye minus og minus. Altså det, nå har jeg valgt å bruke minusstigning i navnet. Og da kan jeg ikke tenke negativt. Og her må vi skrive oppstigning her også. Så da regner jeg positive tall, men så vet jeg at det er nedoverbakke.
Å vite at nedbakke og sitt tillegg av minustall, det blir smør på flesk. Ok, nedover. Når jeg gjør den setningen der, så er nedover blitt pi. Nå holder jeg på å beregne nedbakken min. Minusstigning er også 10. Jeg går 10 meter nedover hittil på denne turen. Så går jeg opp igjen, og nå leser jeg 100 meter. Nei, jeg endrer ikke den. Stigning er nå litt minus 20. Mindre 0, yes. Oppover, jeg gikk 0. Nei, 0 er ikke større enn 30, så gjør ingenting der. Sette opp at det er 0, de som er unødvendige er allerede 0. Nedover, legger til de 20 meterne, så nå er nedover blitt 30 meter nedbakke. Vi går fortsatt nedover. Stigningen er minus 10. Mindre enn 0. Nedover, nå har vi fått 40 meter nedbakke. Nå leser vi en ny høyde, 100 meter. Ja, altså der. Har vi positiv stigning, sant? Pluss 10 meter, større 0. Og her kommer kluet. Nå må jeg sjekke på nedoverbakken. For jeg vet ikke at jeg er ferdig med nedoverbakken før jeg kom hit. Og så sier jeg, du, denne nedbakken jeg nettopp har passert, er den større enn den største jeg har? Den største jeg har til nå er 0 meter. Altså sier jeg at den nå er 40 meter, og nedover lik 0. Dette virker. Største opp er 40 meter, det er den. Største ned er 100 meter, det er den. Da kan vi trykke save. Virker det programmet her i alle mulige tilfeller? Jeg var litt heldig med eksempelet her. Altså, vi har jo allerede en god B på oppgaven. Men, ta et eksempel her. Hva blir det punktet her? Det er 100, det er 200 meter, da sier det. Får ikke registrert det, sant? For det kommer ingen nedoverbakke som forteller meg at jeg er ferdig. Hadde jeg, hvis jeg overnatte oppe her nå da, på hotellet her, eller på turistgrønne skoletårn, eller hvor det er, det er 1800 meter, ikke 200, men på denne hytta her, så går det skjeis. Hvis jeg hadde gått ned minus til 190, så hadde det gått greit, for da hadde jeg fått registrert den. Men jeg får altså ikke registrert en oppoverbakke eller nedoverbakke før jeg kommer til den motsatte bakken. Selvfølgelig kan vi jukse. Vi kan sette inn minus 190, altså 190 meter på slutten, vi lager 19 nedbakke, og så 19 oppoverbakke, så du får med deg alt. Det er selvfølgelig samme problemet hvis jeg hadde gitt meg her. Da hadde jeg aldri fått registrert den nedbakken. Så vi må nok, og det er et sånt eksempel, jeg har test, men testen min er ikke helt god. Fordi at det virket på det testeksempelet mitt, fordi at den bakken her, at det gikk litt opp igjen til hit, før jeg stoppet. Så den oppe bakken her, får registrert den nedbakken. Men hadde jeg stoppet her, eller her, så ville ikke programmet virket. Det kan vi jo se på nå hvis vi går inn i tekstfilen. Da må vi gå dit.
Gikk det bra? Jeg fikk registrert at det høyeste punktet var 200 meter. Jeg fikk det med som plussstigning, men det første er 40 meter som er største bakken. Så det er det som er problemet mitt. På høyde og laveste stigning, det regner ut hele tiden. Men her får ikke jeg trigget før neste verdi kommer. Ok, det vi kan gjøre da, vi må bare... Veldig enkelt. Hva gjorde jeg her? Jo, her hadde jeg en sånn startkriterie. Sant? Jeg måtte håndtere spesielt den aller første gangen, for da hadde jeg ingen stigning. Og akkurat må vi håndtere siste gangen. Og nå er det siste gangen, det er vi her. Og da må vi bare teste de to her. Det var oppover og nedover. Hva gjør jeg? Den testen her inni, som kun ble trigget hvis stigningen var mindre enn 0, den gjør jeg nå uansett. Og den testen her, som kun ble trigget når stigningen var større enn 0, den gjør jeg uansett. Skal vi se om det virker? Yes! Største bakken opp er fra 40 til 200 meter i 160 meter. Vi fikk med oss den. Der. Hva hvis vi går inn i datafilet vår igjen, og så sier vi at etter hvert opp i 200 meter, så går vi ned til 10 meter. Altså det motsatte tilfellet. Yes. Vi fikk med oss den. Så det som er problemet når vi lager sånn program, som blir trigget av annenhver verdi på en måte, sant? Det må vi tenke på, hva med slutten? Og hvis du er heldig i eksempelet ditt, så finner du et eksempel som jeg gjorde, som virket veldig fint, men som ikke ville virket når brukeren kommer med andre data. Så det er alltid lurt å tenke på startkriteriet, det spesielle ved starten, og det spesielle her er at vi har ikke den forrige høydeverdien, vi har bare en, og da kan ikke vi regne ut stigning. Hva er det spesielle med slutten? Jo, den verdien som ligger i størst oppover blir ikke oppdatert, for det kan hende at vi har fått en verdi som er større. Så derfor så trigger jeg den på slutten, regner ut. Så nå virker det selv om jeg overnatter på den fjelltoppen, eller selv om jeg bare får sette helt ned til dalen og stoppe. Det som jeg anbefaler dere er å kjøre programmet, sånn som vi gjorde, bit for bit, og så skrive på en blokk og lage et eksempel og se om det stemmer. Da forstår dere hvordan dette virker. Da har vi holdt på ganske lenge, tar vi pause til halv, og så skal vi se litt på det vi holdt på med sist. De sorteringsalgoritmene, vi var ikke helt gjennom de på slutten. Så skal jeg legge ut det her på profil. Håpelig maskin. Der.
Det er ikke lov å gjøre det her for meg. Yes. Da ligger det ute da. Vi ser om det stemmer. Jeg har lurt å sjekke, men det gjelder å skrive ting rett, vet du. Det er ikke alltid man gjør. Ja, de ligger her alle filene. Ja, nei, vi har åpnet direkte. Yes, nei, det er litt sånn interessant, men du skal gjøre litt mer komplekst enn det bare. Nå ligger det i hvert fall det der. Da skal jeg ta pause til halv, ja. Kanskje vi skal skru av denne her.